Hallo, velkommen tilbake til Einars Stoneblock, hvor den her surrer og går. Oi, vi oppe i 32 Infinity Catalysts allerede. Så hvordan ligger vi an da egentlig? La oss bare ta med de. Så tar vi... ser som det alt vi har. Ja, vi har noen der. Ok. Så Infinity Ingots. Det var nok til tre. Som betyr vi trenger fortsatt en del til. En hel del til. Vi kan legge til litt sånn her dark matter og neutronium, mener jeg. Neutronium som ikke har EMC. Vi tar og sørger for at det tilgjengelig for oss neste gang. Og så trenger vi Crystal Matrix Ingot. Crystal Matrix Ingot. Og sørger for å ha det i rikelige mengder, eller i hvert fall ha noe av det. Ups. Sånn. Men ok. Mens vi holder på med det, hvor langt har vi kommet? Hvor langt har vi kommet? 8. Ok. Jeg innser vi har de der på oss også. Vi trenger med andre ord fortsatt litt grann tid. Det er ikke bare sånn, puff, så er det ferdig. Så vi har en siste ting å gjøre. Annet enn de greiene her. Og det er power generation. Disse her. Og rainbow generator. De har ikke alle sammen EMC-verdi. Det var en ting jeg var litt nysgjerrig på. Så jeg kunne kanskje... Skal vi se, kan vi gjøre det? Noen av de kan kanskje spånes? Nei. Ingen av de kan hentes ut av EMC. Ok, kult. Så betyr at i dag så skal vi fokusere på å lage disse generatorene. I hvert fall så starter vi med det. Skal vi se, det er Actually Additions, er det ikke det? Det er det ikke. Det er Extra Utilities, sine generators. Der, ja. Så vi trenger den, og til slutt den og den. Ok. Den der, det er de der to. Så trikset her, unnskyld, er vi trenger to av hver. Så vi har allerede en survival generator, vi har to furnace generators, og vi har en magmatic. Så skal vi se hvis vi tar og lager en til sånn av de der, hva er det vi mangler her? Vanlig furnace. Ok, da har vi flere av de. Skal vi se, sånn, der. Da fjerner vi Survival Generator fra lista. Og så trenger vi en Magmatic Generator. Lava Bucket. Der ja, den fungerer fortsatt. Sånn, og så trenger vi... Hadde ikke en Furnace Generator? Really? Åh, vent da. Furnace generator brukte kanskje... Nei, vent da. Kunne sverge på jeg hadde to av en av de her. Men ok, furnace generator. En til av de. Det må ha vært survival generator som brukte en sånn. Nei, det var ikke det heller. Skjønner ingenting. Ok. Vekk med den, og vekk med den. Så da har vi de. Ok, så la oss se. Den har jeg allerede tatt, ja. Slimy generator. Vi trenger ikke gjøre sånn, vi gjør bare sånn. Ok, så vi trenger en slime. Det funker ikke. Greit. Husk, vi trenger to av dem. Ah, det er det som foregår. Vi bruker opp en furnace generator for hver av disse her, så vi trenger 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18... 20, 22, 24,
26, 28 nye furnace generators. Fordi, hvis vi trykker U, de brukes til alle de andre. Ok, det var det jeg visste det var et eller annet rart på gang her. Ja. Kan vi ikke bare lage en stack? Hallo? Maskinblokk. Ok. Sånn. Og så lager vi en sånn til. Ok, greit. Ut med den. Disenchantment generator. Trenger magical wood. Jeg tror ikke jeg har det. Har jeg... Jeg kan crafte magical wood. Ok, da lager vi en stack med de. Den trenger et par enchantment tables. Da trenger vi et par books. Vi crafter bare en høy. Der. Som betyr at da kan vi plukke ut... Ups. Det kommer ikke inn så fort, det greiene her. Okay, vi går tilbake til den etterpå. Death generator, uff da. Det var to av de. Flott. Så da er sikkert den ferdig. Der ja. Frosty generator, snøballer og is. Se som jeg hadde det, så det er greit. Halitosis generator. Vi kommer til å få så mange quest rewards etterpå. Purper. Det har vi faktisk ikke. Har vi chorus da? Ja, vi har chorus fruit. Noen av de. Så la oss gjøre det her legit. Har ikke jeg igjen? Åja, nå begynner det å komme achievements. Jeg har ingen oven her oppe. Alloy smelter. Funker du? Kan vi sette deg i furnace only? Sånn ja. Sånn. Og så stack med de. Ok. Halitosis generator gange 2. Ikke den nei, for vi har ikke flere endrods. Det har vi nå, så da var de i boks. Ok. Netherstar generator, det er ikke noe problem. Det har vi masse av. Skal vi sånn. Explosive generator, den skal vi også kunne... Vi mangler TNT. TNT. Dynamite. Der. Sånn. Overclocked generator. Block of gold, ja, dette her ser jo... Jeg har ikke block of gold. Ok. Så lite gull jeg har, ja. Er jeg blind? Vi har gull, der ja. Det er oppskriften på block of gold, sånn. Check. Pink generator. Pink dye, pink wool. Hvor jeg har ingen av delene. Pink dye. Really? Red dye. Det er ikke... det heter noe annet i den versjonen her. Det heter rose red. Har jeg beetroots? Ja, da har jeg. Ok, fint. Det var alle beetrootene mine. Holder det. Så da får vi mer av det. Og så... Pink wool. Gange 2. Sånn. Det var de. Potion generator. Brewing stand. Hadde en og hadde to. Nice. Vekk. Ender generator. Alt det der har jeg i rikelige mengder. Heated redstone generator. Ah, jeg trenger to nye magmatic generators. Se, da skal vi ha... Jeg trenger to lavabøkker. Bøtter til. Lava bucket. La oss bare lage 10, sånn for morges skyld.
1, 2. Sånn. Der. Culinary generator. Som bruker en eller annen form for kjøtt. Og det var det. Ok. Og så var det disse her to. Det er en sånn. Og en sånn. Som er grunnen til at det er kraftet to av hver. Ok. Så der har vi alle sammen. Og den der. Pluss den der. Gir en rainbow generator. Ok, så det gikk relativt fort. 10 minutter. Ok. Så da raser det inn med quests her. Back. Vi skal kunne ta claim all, men da trenger jeg en kiste her, tror jeg. Der, da har dingingen gitt seg. Ok. Back, så skal det vel være en sånn claim all-knapp her, skal det ikke det? Claim all. Ok, fint. Chance cube. Oh, takk for det. De greiene her igjen. Ok, vekk med de. Upgrade speed magical. Tror jeg har muligheten til å bare lage de nå. Diamond furnace. Awesome å få helt i begynnelsen. Ikke så spennende til slutt. Jellied Cryotium Florb. Litt for sent for det også, egentlig. Yellowite Ore, det har jeg nok egentlig ganske mye av. T1400, for eksempel. Jeg klager ikke, altså. Jeg gjør ikke det. Growth Crystal. En stykk. Flere Chance Cubes. Punji Sticks. Ok. Ok. Mystical Fertilizer. Viaducts. Husker dere de? Det er mange, mange episoder siden. 64K ME Storage Component. Ok, da har vi bare to igjen. Invar Hammer. Jeg ventet på det. Vi måtte få en Invar Hammer. Og den siste er flere Viaducts. Ok. Mange Viaducts har vi nå. Long Range. Vi har 64 stykker da. Ok, så da har vi de her. Vi må trikse her at hvis vi får alle disse her til å kjøre og generere strøm, så vil Rainbow Generatoren, som det står, when all other generators are creating power, taste the unlimited power of the rainbow. Så det trikset, den kista kan bare stå der. Har jeg plass her nede? Jeg har jo det her i hjørnet. Vi har faktisk plass her i hjørnet, så jeg tar oss og lager en liten firkant, hvor vi skal ha alle generatorene våre. Det kommer til å være bråket som bare pokkeren, men det er greit nok. Så jeg trenger bare en firkant bortover her, så skal jeg ordne det fort. Ok, så da har vi et område her som jeg dreier med er stort nok. Jeg kastet målebåndet mitt, ja. Measuring tape, sånn, og så trenger vi å finne midten. Skal vi se, midten, den er sånn cirka her. Og her. Så da setter vi regnbuegeneratoren der sånn. Ser det riktig ut? Det ser riktig ut. Det ser veldig riktig ut, ok? Så trenger vi å organisere resten her sånn da. Hvorfor har jeg det sverdet på meg? Hva skjer med det? Smite 5. Jeg er rimelig sikker på at jeg har et bedre sverd enn det der. Hvor har det blitt av det andre sverdet mitt? Okidoki. Trenger det ikke noe uansett. Skal vi se, ja, skal vi bare plassere de her rundt da. En der. En der.
alle sammen med fronten hit, tenker jeg, bare sånn for å ha valgt et system. Hvor får vi plass til resten? Vi kan teste bortover her først. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, sånn ja. Det her var litt plagsomt, men vi gjør bare sånn. Vanskelig å telle. Her ja. Blir det her riktig? Det gjør det ikke, for jeg får ikke plass til alle. Så jeg trenger et bedre system, for vi har, hvor mange har vi til overs? Vi har 4 til overs. Som betyr vi må skvise inn en ekstra på hver runde. Ok, sånn. Da de plassert rundt, og vi kan fjerne målebåndet, sånn. Hva nå? Jeg trenger å altså mate alle disse her med et eller annet. Hva det du brenner, for eksempel? Death Generator? Jeg vet faktisk ikke hva den der brenner. Brenner en bone, muligens? Ja, det gjør den. Ok, kult. Så for hver av disse tingene så må jeg gi dem noe å brenne. Jeg kan bruke ting fra systemet mitt, eller jeg kan bruke EMC. Flesteparten av de her har en eller annen EMC-greie. Så jeg tror jeg skal bruke litt sånn litt forskjellig. Bone for eksempel, det ikke noe problem. Det har vi massevis av. Vi har 16 000, og jeg bruker det ikke til noe annet. Så... Og det forresten en ting. Vi trenger plugs. Point, mener jeg. Vi trenger å plassere point på hver av disse, så jeg skal fort ordne det også. det her kjedelig. Ok, så vi setter dem til å gå på generatornettverket, så de skal sende strøm fra seg på den gule pluggen. Og vi setter disable limit på alle sammen. Jeg tror bare den i midten egentlig faktisk overfører mer enn transfer limit. Jeg satt til 800 000 i utgangspunktet. Disable limit, da bare noe. Nei, vi slipper alt igjennom. Så jeg gjør det bare fordi jeg ser ingen poeng i å ha en limit, egentlig. Så der de på plass. Så må jeg inn på undersiden av hver av de. Og så må vi begynne å sette opp automatisering, som da kan være eksport og import og litt sånn forskjellig. Så vi må bryte gjennom sånn. En god idé jeg fikk nettopp var å ha den midterste. Den vil jeg gjerne ikke skal ha noen sånne blemmer på seg, men de andre trenger å komme inn på undersiden, så der får jeg nesten bare finne meg i det. Så da skal vi... Som sagt, på undersiden, og den der har jeg vel egentlig allerede... Hei! Hei! Hvorfor har ikke du... Trenger du mer bein før du sender det vekk fra deg? Bone... Hvis vi sender inn et bein til... Hei! Du gjør ikke jobben din, Fluxpoint. Ja! Einar, derp! Derp, derp, derp! Det skal være plugs! Alle skal være plugs! Herpe-derpe-derp. Generatorer, sånn. Ok, der var den tom. Oh. I'm an idiot. Sånn. Ok. Da var det dette opplegget her da, så skal vi se. For den første, den har vi allerede etablert. Den en death generator og krever bein. Så jeg skal kunne bare si... sånn, og så sier vi at du skal eksportere bone. Kan jeg gjøre sånn? Det ser ut som jeg kan. Da ser det ut som den begynte å jobbe. Så genererer vi litt mer strøm enn det vi gjorde før. Ok, hva du for noe? Du en potion generator. Den litt mer spennende.
Potion, ja. Vi har Potion of Healing. Interessant nok, ingen av de her har EMC-verdi, har de det? Potion, vi har Potion Wand. Det er ikke helt det samme. Projectile Potion, Potion Vaporizer. Vi trenger å... Potion. Kan jeg generere, kan jeg lage potion? Har jeg en oppskrift på? Nei, det har jeg ikke. Potion of Healing har vi noen av, men ikke nok. Så det her må vi faktisk ha på Autocraft, så la oss komme tilbake til den. Slimy Generator. Slime. 13,000 slime, så jeg tror ikke det noe problem. Så da bare tar vi og... Ok, den kisselen, den trenger ikke være her. Da sier vi bare til deg at du skal eksportere slime balls. Slime ball, takk. Ikke den, nei. Ikke den, nei. Ok, du skal ikke eksportere slime balls. Hva skal du ha da? Slime blocks? Skal vi prøve med en sånn, og så tar vi og lager en sånn i tilfelle det er den som skal til. Always on, speed upgrades. Den vil ikke inn. Og den vil ikke inn. Å, vent nå, vent nå. Den har to inputs. Oh, hva er den andre oppskriften? Melk. Hei, gjett dem som har masse melk lagret da. Skal vi se. Så det betyr at vi skal fortsatt gi deg slime. Sånn. Men du trenger også milk bucket. Da må jeg ha det på Autocraft, og jeg begynner å ane at denne episoden her fort kan ta lang tid. Jeg skal fikse den Autocraften, og så kommer jeg tilbake. Da er den Autocraften på plass, så da får vi se. Kan jeg nå bare si sånn? Starter du en Autocraft, eller må jeg ha en ordentlig exporter med crafting upgrade her? Jeg må ha en ordentlig exporter med crafting upgrade her, ja. Ok. Notert. Så da tar vi ut deg igjen, og så sier vi... Kan jeg tømme deg? Det kan jeg. Sånn. Exporter, takk. Gi meg en stack til med de som jeg har. Ok, sånn. Med crafting upgrade. Nei. Crafting upgrade, og du skal eksportere sånne, og du skal eksportere slime. Du vil ikke ha en sånn, greit. Så da gjør vi sånn, og så sier vi du skal eksportere slime. Ok, der er du nå i gang. Ja. Selvfølgelig bli bøtta igjen. Ok, så det jeg hadde tenkt var at det skulle være veldig fint å ha en sånn, for da kunne jeg bare satt på en ekstra ting med jig, og så kunne jeg eksportert ting. Det får jeg ikke gjort, da får vi gjøre det sånn. Vi trenger... kan jeg ikke bare gjøre sånn? Jeg tror det. Jeg tror vi kan gjøre sånn, og sånn, og sånn. Og så sier vi til deg at du skal ha et importerfilter. Og det filteret, det skal importere melk. Ikke melk, du skal importere... Hei. Der ja. Du skal importere tomme bøtter, du. Og slurpe de tilbake. Sånn. Yes, ok, kult. Så da er den i gang. Så får vi pynte her etter hvert. Dette blir en lang episode. Survival generator. Du skal bare ha kull, du.
Det er ingen sak. Da får du kull. Et stykk filter, og så sier vi coal. Flott. Overclocked generator, den trenger hva som helst, du også. Føler at det er litt sånn cheaty, men greit. Da sier, ups, ja, du skal vel videre den veien uansett. Gir deg et filter, og så tar vi og gir deg også kull. For det er nok. Wow! Ok, riktig. Vi prøver å gi deg block of coal. Det har vi ikke på autocraft, så det må jeg fikse. Mens jeg holdt på med det, så oppdaget jeg at det finnes jo en crafting upgrade til disse her greiene her. Så da bruker vi de likevel. Vi trenger en sånn. Vi klarer oss med en. Og så trenger vi. Refined storage crafting upgrade. Crafting speed upgrade. Er det sånn at du bruker den forrige? R? Ja, ok. Så vi skal ikke ha deg. Vi skal ha deg. Bare for moro skyld. Og så skal vi ha et vanlig basic item filter. Som... Nei, nei. Dette blir bare tull. Men i hvert fall, vi skal ha slime. Og så skal vi ha milk. Sånn, funker du nå? Ja, og så skal vi ha en importerfilter. Ikke deg, men deg. Og du skal ha bucket. Empty bucket. Sånn. Da er vi fornøyde, er vi ikke det? Det betyr at de der, de kan vi bare rydde vekk. Den kan vi bare rydde vekk. Wow. Ja, ok. Flott. Du er i gang. Og så var det deg da, mister. Hvordan går det med deg? Du har den. Jeg prøvde med et advanced filter, og det funket ikke. Så bare, det må jo være en måte, tenkte jeg. Crafting speed upgrade. Ah, du skulle dit. Ok, så. Det er et eller annet som ikke er raskt nok her også. Speed upgrade. Skal vi prøve med speed upgrade og vanlig kull da? Extract speed upgrade. Er det det vi skal ha? Importer. Vi har en i her som ikke vet hva det betyr. Block of coal. Problemet er at det ikke er raskt nok. Export. Speed upgrade. Refined storage crafting speed upgrade. Extract speed upgrade. Så prøver vi å slenge den eller høy med de her da. Hjelper det? Nei, det var ikke deg jeg skulle ha. Jeg skulle ha deg. Der ja. Ok. Det var løsningen hele tiden. Som sagt, vi kommer til å bruke den en stund. Magmatic. Du skal ha lava, du. Jeg lurer på, kan jeg gi deg... Ja, jeg kan gi deg en fluid. Fint. Fluid exporter. Har jeg ikke det? Der ja. Basic fluid filter.
Så da sier vi til deg at du skal ha en sånn, og du skal få lava. Er du fornøyd nå? Yes, det er du. Det gikk fint. Hva er du for noe? Du er en explosive generator. Du skal ha TNT eller gunpowder. Jeg tror vi bare gir deg vanlig gunpowder. Så gir vi deg speed upgrade, og så gir vi deg en basic item filter, og så sier vi gunpowder. For det har vi masse av, ikke sant? Og nå begynner det å eksplodere her, så vidt jeg husker. Ja, du gjør det. Kanskje vi skal vente med den. Vente med den, sa jeg. Vente med den. Kysj! Jeg prøver å jobbe her. Hjelp! Redstone on. Jeg tror vi gjør sånn. Ok. Vi kunne slå det av med redstone, det hadde jeg glemt. Halitosis, du bruker Dragon's Breath. Dragon's Breath har EMC-verdi. Ganske mye EMC faktisk også. Vi har 55 stykker av de. Akkurat den her, den tenker jeg at vi skal løse på en helt annen måte. Så vi trenger en Mark II, tenker jeg. Energy Condenser. Som skal få bo der. Får jeg åpne den? Yes. Du skal ikke gå inn der, men vi trenger en vanlig item conduit. Item conduit. Sånn en. Der, og så trenger vi... Hvor mye EMC kommer vi til å trenge her da? Ganske mye faktisk. Skal vi gå og hente noen av... Ja, vi kan se hvordan det går her. Ups. Jeg tror det er enklere å komme bort hit. Hvordan går det egentlig her borte? Det har sluttet å strømme over. Oh, ok, det var bra vi kom hit da. Hvis vi henter en Infinity Catalyst... 3 milliarder EMC, så det er sikkert mer enn nok. Så tar vi og stapper en av de oppi her. Og så sier vi Dragon's Breath. Det er det vi skal targete. Sånn. Og deg putter vi der. Aha, og så må vi eksportere glassflaska, ja. Da gjør vi sånn likevel. Og så sier vi til han her at du skal være en extract bottle. Og faktisk, når jeg tenker meg om, kanskje vi skal dele opp den her i to episoder, bare for, fordi det kommer til å ta alt for lang tid mens jeg driver og diller med sånne her små oppgaver som det der. Så vi avslutter med å ta en titt på hva er det som skjer. Ok. Det ligger jo ting her, hvorfor blir ikke de overført? De tingene her har ikke EMC-verdi. Det er derfor. Ok. Skal vi se. Trashcan. Vekk med deg, vekk med deg, vekk med deg, vekk med deg. Vekk med deg, og vekk med deg. Men det forklarer ikke hvorfor vi ikke lenger mottar noe støff. Så la oss ta en rask tur hit. Smaragder, dial ones. Så avslutter vi episoden her sånn, tenker jeg. Så fortsetter vi eventyret med å generere masse strøm.
Ja. Ah. Nei, jeg tror jeg vet hva grunnen er. Jeg tror det er rett og slett fordi den ferdig med å gå. Jupp. Det ser rett og slett sånn ut. Vi har tømt hele den første chunken vår. Så da må vi ta ut shapecardet, og så må vi bare definere et nytt område. Hvorfor ikke bare fra her til her? You can only do this. Oh, ja. Derp. Jeg skal fikse det her, og så er jeg straks tilbake. Not enough power. Da er vi tilbake sånn cirka der. så da... Da får vi se. Funker det? Oi. La oss legge vekk den før en ulykke skjer. Og så ser vi. Ja, nå strømmer det på igjen. Flott. Fint. Så ja, da... Da fortsetter med det her i neste episode. Hei! Huh. Dette ser ut til å være en bieffekt av den her. Ok. Så da ses vi som sagt i neste episode for å fullføre dette prosjektet. Ha det bra!